Ja, himmelske far, vi takker deg, Herre. Takk for at du er til stede her i dette møtet, Herre. Vi har allerede, Herre, kjent at du er her ved din ånd, Herre, og du rører våre hjerter, Herre, og vi er så dypt takknemlige for det, Herre. Herre, det er du som er krydder i møtet, Herre. Det er du som er salvelsen, Herre, og kraften, Herre, som vi næres av, Herre. Og du sa, kom til meg og drikke, du som har tungt å bære, og jeg skal gi deg hvile, og jeg skal gi deg det levende vann, Herre. Og vi kjenner, Herre, at du er til stede i kveld, Herre, for å gi oss, Herre, det vi er i behov av, Herre. Herre, du er ikke avhengig av noe menneske, Herre. Du gir ikke noe menneske din ære, Herre, men du bruker dine kar, Herre, på forskjellig vis, Herre, til sang og lovprisning, Herre. Og vi blir løftet opp, Herre, og vi priser ditt navn, Herre, fordi at du er vår midte, Herre, og gir oss det vi er i behov av, Herre. Å, Herre, vi er så takknemlige, Herre. Må du velsigne stunden for oss, Herre. Gi oss å tale, Herre, vi som er støv, Herre, og ikke har forstand på noen ting, Herre. Gi oss å tale ditt ord i enkelhet, Herre, og må du salve oss, Herre, for det er du som er i kraften, Herre. Vi har veien, sannheten og livet, Herre. I Jesu navn. Amen. Ja, det er godt. Det er virkelig godt. Bestandig like vanskelig å vite om denne her. Hva er hemmeligheten bak denne her, Agen? Jeg har bestandig sånn tro på at den skal virke, og så skuffer den oss gang på gang. Kan bare starte den powerpointen, og så skal jeg se om jeg får den her. Det er litt artigere hvis den er med oss. Ja, der har du det skriftstedet da, fra Moseboka. Dette her er en utrolig sånn viktig, sentral, universell sannhet. At når Gud gjør noe, så gjør han det gjennom flere vitner, uansett hvor du vil gå hen. I eksempler, eller i bibellesning, eller i historien. Det står jo, bare for å lese av det skriftet da, et vitne alene er ikke nok til å felle en mann i et spørsmål om skyld eller lovbrudd, uansett hvilket lovbrudd han anklages for. Men et to eller tre vitner skal enhver sak stå fast. Så hvis du har to eller tre vitner, og helst av vitner som ikke har snakket i lag, altså som er, hva du kan si da, upartisk. Har vi den der? Ja, så bra. Tusen takk. Så var det i det gamle Israel sånn de skulle bli dømt. Hvis du skulle dømme en mann, så måtte det være minimum to vitner. Og den praksisen har Gud lagt opp til gjennom hele skriften. Så sender han sønnen sin, Jesus, og så ønsker han at noen skal skrive ned det som Jesus opplever. Det som Jesus, hans liv. Og derfor så tar Gud seg ut fire vitner. Matteus, Markus, Lukas og Johannes. Hvorfor tok han seg ikke bare ut ett vitne? Og så lot for eksempel Johannes eller Lukas da, som var lege, altså disse fire disiplene, kom fra forskjellig bakgrunn. Matteus, han var toller, og han kom fra en rik familie. Lukas, han var lege, han var høyt utdannet, og tilhørte, kan du si, eliten da, når det gjaldt det skiktet der. Johannes og Markus kommer fra en fattig bakgrunn. Hvis jeg ikke husker feil, så tror jeg Johannes var fisker. Var han en av dem? Ja. Så hvorfor ikke bare ta seg ut ett vitne? Nei, det er fordi at Gud ønsker å vise deg at her kan vi fortelle en viktig historie fra fire ulike perspektiv, og når du legger dem sammen, så er det en historie. Det er jo fantastisk. Disse fire, de skrev ned, og de skriver jo ned det i en periode på ca. 70-80 år. De skriver jo ikke samtidig. Noen av evangeliene kommer etterpå, men når du legger dem oppover hverandre, så er det jo samme historien. Sett ifra selvfølgelig ulike vinkler.
Sånn gjør Gud det, og på den måten så stadfester han sitt ord gjennom å ta ut flere vitner som er innom den samme sannheten. Ikke det stort? Og når han skal avslutte den tida her, så tar han seg ut, som vi vet, da, 7 vitner. Kunne han ikke bare tatt seg ut et torden, da? Et sånt megatorden? En stor, gigantisk tjeneste? Nei, han tar seg ut 7. For å vise at her er det noe viktig som skal skje. Så sender han 2 profeter til Israel. Han kunne ikke bare ha sendt én, han har sendt 2. Eller han skal sende 2. Altså, uansett hva Gud gjør som er av betydning, så sender han flere vitner for å stadfeste, ikke mennesket, men stadfeste seg selv. Jeg synes det er et så enkelt og godt poeng. Og også når det gjelder dette med profeter, da, så står det i Amos, Gud gjør ikke noe uten at han har åpenbart det for sine tjenere profetene i flertall. Så det er mer enn én profet. Gud sender profeter. Og jeg kjenner meg nesten litt sånn matt når jeg skal si dette her, fordi at det er så stort, da. Men bildet er jo så stort når du snakker om Gud. Det er jo Gud du snakker om. Himmelen og jorden skaper. Universets Herre, som har telt hodeårene mine og alle stjerner i universet. Og så skal jeg da prøve å liksom forklare dere hvordan han er. Du skjønner at det her kommer til kort. Det er ikke så enkelt. For han er stor. Han er veldig stor. Og Gud, han har jo en plan som er enorm. Det første bildet her, da, det hadde vi med, og vi startet litt med det forrige gang. Er det dit den vil? Det? Kanskje det er det som har vært feilen? Nei, den ligger på bordet. Er Gud ond? Er Gud ond? Jeg tror det at sånn som du tenker at Gud er, sånn vil du også oppføre deg mot mennesker. Sant? For det har vi et godt eksempel på nå når det gjelder jihad og islam. Og det at de ser jo for seg at Gud er en hevngjerrig, ond Gud, som skal kverke alt og alle som ikke er sånn som, nettopp sånn som jeg er, da, men alt annet må rett og slett utryddes. Det er ugress, og det må bort. Og de reflekterer den guden som de tror på. Sant? Så er spørsmålet, er Gud ond? Når vi da snakker om, vi snakker jo om et emne da, for forrige møte jeg nesten, jeg hadde lyst til å gå opp og si etter forrige møte jeg hadde, hvis dere husker det var jula, sant? Beklager for det fryktelige forkynnelsen. Fordi at det er sånn, ja, det er jo dom da. Gud gjør dom over folket, over nasjoner, over mennesker. Jeg har nesten lyst til å beklage og si at, sorry, det er... Her hører det så grusomt ut. Men det er jo sånn det er. Men så er spørsmålet, hva er da Guds motiv i det han gjør da? Er Gud ond? Er Gud sinna? Er Gud hevngjerrig? Mister en besinnelsen? Så sier han at han handlet i affekt? Nå får det være nok. Så da Gud kom ned og så at menneskets tanke var ond hele tiden i Noas dager, og han sier at nå får det være nok. Jeg utrydde hele kula ved en vannflom. Bort med han. Er det sånn vi tenker Gud er? For når du ser dette her da, her er jo det som vi har sagt, det kommer inn profeter, de kommer 2 og 3, sant? Bare så, mens jeg kommer på det. De kommer ikke 1 og 1, men det kommer litt sånn klyngevis. Og så sier Gud, han starter ut med Jonah i år 850, hvis du følger tidslinja der. Så sier Gud det til Israel at assyrerne, hvem er assyrerne? Jo, hvis det er i dag, så er det Iran. Sant? Assyrerne, de er imot dere fordi dere har syndet imot Gud. Og jeg skal dømme dere gjennom å bruke assyrerne. Men når den tida er over, og dere har liksom ydmyket dere, og jeg er ferdig med assyrerne, så skal jeg dømme dem. Og da skal jeg sette dere i frihet. Og det lover Gud Israel allerede her. Og så for å gjøre en lang historie kort, da, så går det 200 år ned til 650, og profeten Nahum, da får Assyria og Ninive sitt endelikt. Det går 200 år, og folket må vente i 200 år på å bli utfridd.
Om ikke Gud ond, så han i hvert fall litt ekkel. Skjønner du hva jeg mener? Han bruker 200 år, og han... Det virker som at han seigpiner sitt folk, sant? Det det du kan tenke. Vi prøver jo å se henne fra et perspektiv, litt utom kanskje vår kristne bakgrunn, og hvordan folk tenker. Og så etter 200 år, så Gud endelig klart å dømme Assyria, endelig, endelig. Jonas, han ble jo fortvilet. Kan ikke dra til Ninive, for du kommer jo bare til å tilgi dem, Gud. Men etter 200 år så kommer endelig dommen over Assyria. Og Israel feirer ut og flagger gaten. Og takk og lov, vi fri, endelig, fienden beseiret. Men hvordan var det Assyria ble beseiret? Jo, de ble beseiret gjennom et nytt imperium tok over. Det var Babylon. Og hva gjorde Babylon? Jo, de følte Israel rett i fangenskap. Så etter 200 år så kommer utfrielsen. Og hva utfrielsen? Det et nytt fangenskap. Ja, det historien, folkens. Ja, det var jo snedig da, når vi ventet på henne i 200 år. Hva som skjer? Jo, det bare en ny toktemester som kommer. Og den toktemesteren, han starter jo her. Sant? Så kommer jo Jeremias, dere vet hva hans budskap er. Babylonerne kommer, inntar Jerusalem, dere blir bortført i 70 år. Endelig blir vi kvitt babylonerne, sier de til slutt. Og hva skjer da? Jo, da kommer romerne. Og når Jesus kommer på jorda, så jo romerne der og plager dem og undertrykker dem. Israel ble aldri ferdig med sine toktemestere. Det ble aldri slutt. De venter på en utfrielse, men utfrielsen kommer ikke, for det går bare over i noe nytt. Og det er spørsmålet mitt. Er Gud ond? Hva er det han holder på med? Det var en gammel bestefar som hadde vært sjømann. Han hadde seilt på sjøen. Og så er han legen på dødsleiet sitt nå. Og så kommer det lille barnebarnet inn, og så spør han... Bestefaren, er det noe du liksom savner bestefar, er det noe du kunne ha tenkt deg gjort før du døde da, dør nå, eller går bort, eller hvordan en unge ville ha sagt det da? Så ser han gamle bestefaren da, med en tåre i øyekroken, at jeg skulle gjerne ha sett havet en siste gang. Jeg skulle gjerne ha sett havet. Og den lille gutten, han springer jo ned til vattnet, og han henter seg en kopp. Han øser opp havet. Og han tar det med tilbake til bestefaren. Her, bestefar, her har du havet. Sånn er det når vi med deg, Leif, skal snakke om Gud. Jeg viser dere en kopp, og så sier jeg, Herre Gud. Det er jo sånn det er. Men Gud er jo så uendelig mye mer enn den koppen. Vi snakker om store filmregissører, Espen, som lager gode filmer. For eksempel en av mine favoritter, Steven Spielberg. Filmer som Rob Roy, Braveheart, Danser med ulver, Schindlers liste. Jeg er glad i sånne store historiske filmer. Men det du merker i sånne filmer, det er det at de forteller en historie. Forteller historien til William Wallace. Eller du forteller historien til Rob Roy, eller til Schindler. En regissør kan ikke fortelle mer enn en historie, da blir du forvirret når du ser filmen. Men i Guds historie så er det så mange linjer. Det er 7 milliarder linjer. Det er så mange paralleller her, for Gud er opptatt av hvert enkelt menneske, bare vi som er henne i dag. Ariel, han har sin unike historie. Han har et liv, han har en bakgrunn, han har folk en møte. Og så er det meg da, og alt tror vi at vi er midtpunktet i vår historie. Det er jo sånn, det er jo meg og Gud. Men Gud er jo like mye Espen sin Gud som en Oddvar sin Gud. Og på det viset som Rolf var inne på i formiddag, det var et genialt møte da, det må jeg bare si. Jeg satt og nikoset meg for å fortelle hele møtet mitt da, som jeg tenkte jeg skulle ha i kveld nå. Tenkte, kjære Gud, at det går an. Ja, det er sant, Gud, det er 2 eller 3 vitner skal være sak så fast, tenkte jeg. For det var jo møtet mitt da. Men altså, det sitter en kar nede i India, og han forteller det samme. Han har fått samme lyset som en brannmann. Altså, Gud, han har jo dette her, han har jo hele greia. Og vi ser en liten kopp, og så tror jeg, altså mennesker da, så ser vi at Gud er ond. For de ser bare en liten begrenset del av Gud. Men det som er saken en, det er det at Gud bruker det onde til å nå en god hensikt. Det er det som er greia her. Gud er ikke ute etter kun å straffe mennesket.
Da kunne ha gjort kort prosess. Der, tatt hele kula og lagt jorda død. Hvis Guds misjon var å ødelegge mennesket, så kunne han gjort det momentant. Han hadde ikke trengt å seigpine ham i 200 år. Poenget er at Gud bruker ondskapen i verden til å få frem en god hensikt. Sånn Gud. Og det er det mange mennesker som ikke kan forsone seg med. Men sånn er han. Han er en stor regissør, og han har et bilde og en plan som er så langt over det støvet kan forholde seg til, og støvet det er meg og deg. Så hvem vil kritisere Gud? Det var det Gud gikk i rette med Jobb på. Jobb, var du der? Da jeg grunnla jorden. Da Guds sønner jublet sammen i fryd. Var du der da, Jobb? Mange som jobber i dag som vil kritisere Gud. Men Gud, han har en stor plan, sant? Så kommer inn en kar her som vi snakker om. Og Gud er jo ikke humanisme. Gud er jo ikke menneske i sentrum. Mennesket skal ha det godt i sitt naturlige, egoistiske liv. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn. Det Jesus sier det er at hvis du må hogge deg foten, så er det bedre å gå med en fot inn i himmelen enn å gå med to føtter til helvete sin. Hvis du må rive ut et øye, så er det bedre at du river ut et øye enn at du går fullt seende i fortapelsen. Hva er det snakk om? Det er jo ikke snakk om at vi skal rive ut øynene våre. Men det er snakk om at Gud bryr seg mindre om legemet ditt enn han bryr seg om din sjel. Det er jo sjelen, ditt ordentlige livet som er inni deg, han vil ha tak på. Og da er Gud nødt til å bruke ondskap, vanskeligheter, trengsel, forfølgelse for å få tak i det som er inni mennesket. Det er nødt til å være sånn. Og det kommer frem en mann, en jøde da, som vi også hørte om i formiddag, han Jonathan Kahn. Han er jo da en kristen, messiansk jøde. Og det jeg prøvde å si i jula da, at han kommer jo ikke dumpende inn som et sånn, ja, nå skal jeg fortelle dere nytt. Nå har dere aldri hørt før. Paulus sier, vi er kommet inn i et verk som allerede var der. Det skjønte Paulus. Og Jonathan Kahn, eller hvem som helst som du vil ta frem i forkynnelse, må jo være mennesker som kommer inn i en sammenheng som vi allerede vet er der. Eller så er det jo rart, vil jeg si. Hvis vi snakker om 2 og 3 vittner, så må det være vittner som kommer inn i en sammenheng. Og sånn er det med Gud. Branham stiller seg frem i 1956 og sier, hvis nasjonen nå ikke tar imot Gud, så går det motsatt vei. Går det bort ifra Gud. Så har Gud sendt mange røster, men en av dem som han også sendte etterpå, det var en David Wilkerson. Han kom og han sa, nasjonen, den har fått dom over seg. Men individet, mennesket, de har fulle muligheter. Dette skjer fordi at Gud ønsker å dra på individet, men du kan si nasjonen, den har Gud begynt å... Ja, den har vendt Gud ryggen da. Og så kommer han der. Og han skriver da en bok, det var den mest solgte boken i USA i 2013, Harbinger. Og vil du virkelig studere hva denne mannen tar for seg, så må du jo lese av boka. For jeg er ikke her for å forkynne Jonathan Kahn. Men hans historie passer veldig godt inn i det emnet som er her nå da. Harbinger. Hvordan skal du oversette det? Altså på norsk heter boken Profetien. Men hvordan du oversetter Harbinger, det er forvarsel. Eller du kan også bruke liksom det oversatte, tegn i tiden. Tegn i tiden. Og det er nettopp det er. Når Gud kommer til folk eller nasjoner, så gir han dem varsler og han gir dem tegn. Det er som når du skal til Hagasvingen. Før du kommer dit, så får du et tegn. Her kan det være greit å sette ned farten litt. Og når du kommer helt opp i svingen, så står det skilt med pil 50 km. Du får flere tegn, og når du kommer helt oppi, så skjønner du at her er det lurt å bremse ned. Og hvis du tar tegnet, hvis du tar varselet, så blir du jo berget. Så Gud er ikke sånn, nå sender jeg inn nok en jøde, og så fordømmer jeg hele gjengen. Nei, han sender inn mennesker for å gi varsler, for at folket skal ta imot det.
Og så blir det opp til folket da, om de vil eller ikke. Og det får denne mannen veldig godt frem i det han skriver. Nemlig det at dette her er en dom, men mennesket har bestandig en mulighet til å vende om. Og det er nettopp derfor det kommer sent. Og i de to siste kapitlene i boka si, så er det kun det en snakker om. Det er muligheter for mennesket hvis de vil vende seg til Gud. Lett oss lese, jeg har tre skrifter her, og det første det er Jonas i det tredje kapitlet. Jeg så den Moses-filmen på kino, den Exodus, og jeg var egentlig sånn ganske fornøyd. Jeg synes det var en grei film, men den fremstilte Gud i filmen som en liten gutt. En liten gutt som kom til Moses, akkurat det var jo litt spesielt da. Og det som var enda mer spesielt var at den gutten han var litt sånn hevngjerrig og sur og sutret. Da har du et feil bilde av Gud. Det er ikke sånn han er, vet du. Hevngjerrig og sur. Nei, han holder et hvert menneske i sin hånd. For å prøve å få til det beste utgangen på livet til folk, som det er mulig å oppnå. Og her kommer han til Jona, vet du. Etter at Jona har tatt en stikkvei unna, så blir han igjen sendt av gårde i kapittel 3. Herrens ord kom til Jona for andre gang, og det lød slik. Stå opp og gå til Nineve, den store byen, og forkynn for den det budskapet som jeg sier deg. Så sto Jona opp og gikk til Nineve etter Herrens ord. Nineve var en stor by for Gud, 3 dagsreiser i utstrekning. Ja, sier du, Nineve, det var en stor by. Det tenkte jeg når jeg leste, men det er ikke det som står da. Det her var ikke en beskrivelse av hvor stor byen var. Leser det igjen. Så sto Jona opp og gikk til Nineve etter Herrens ord. Nineve var en stor by for Gud. Nineve var en stor by for Gud. Det var Gud det var en stor by for. Hva betyr det? At det var utrolig mange hus i Nineve. Nei, det betyr at Gud hadde utrolig stor omsorg for byen. Etter å lese det verset der og tenke at ja, Nineve var en stor by. Men det er ikke det det står. Det står det var en stor by for Gud. Altså han hadde omsorg for den gjengen som bodde der. Selv om de var Israel sine fiender, assyrerne. Jona begynte å gå en dagsreise inn i byen, og så ropte han ut, om 40 dager så skal Nineve ødelegges. Det var litt av et budskap. Det var så Jonathan Kahn, forvarsel, anno Jonas i tid. Men så står det, da trodde folk i Nineve på Gud. Mirakel skjer, de tror det. Og de ropte ut en faste og kledde seg i sekkestrie fra den største til den minste. Ordet rammet også Nineves konge. Da reiste han seg fra tronen og la seg kappen, dekket seg med sekkestrie og satte seg i støvet. Han lot det bli bekjentgjort i Nineve. Dette er kongen og hans stormenns befaling. Ikke noe menneske eller dyr. Eller storfe eller småfe må smake mat. La dem ikke ete mat eller drikke vann. Det her tar de på alvor. Det er ikke bare at ikke folket skal spise, men ikke dyrene, ikke småfe, ingen skal ete noe. Det skal være en total faste. Både mennesker og dyr skal kle seg i sekkestrie. Kuene skulle ikle sekkestrie. De gikk inn og kledde de små kyllingene i en liten sånn sekk. Det står det. Til og med dyrene. Grunnen til at det står så spesifikt, det er fordi at dette tok folket veldig alvorlig når det kom til dem. De skal rope til Gud av all kraft, og de skal vende om hver fra sin onde ferd, fra volden som er i deres hender. Hvem vet om Gud kunne vende om i sin anger? Ja, vende bort seg fra sin vrede, så vi ikke skal gå fortapt. Da Gud så deres gjerninger, at de vendte om fra sin onde ferd, ja, da angret Gud den onde ulykken som han ville føre over dem, og han gjorde det ikke. Og den som blir sur og gretten, det er jo ikke Gud, men det er jo Jona. For han sier det at, jeg visste jo det, at du var så gærlig nådig, den nådigheten din, den går jo meg på nervene. Og så sier jo Gud til slutt at,
Du har medynt med denne planten, det var en plante som vokste opp. Den som kom opp på en natt, skulle ikke jeg da ha medynt med Ninive, denne store byen der det mer enn 12 ganger 10.000 mennesker som ikke vet forskjell på høyre og venstre hånd. Og i tillegg er det en mengde budskap. Så Gud, han hadde virkelig omsorg for denne byen. Og du vet navnet Jona, vet du hva det betyr? Det betyr due. Det synes jeg er bra, da. Navnet Jona, det betyr due. Og du vet at i Bibelen så er duene tegn på den hellige ånd. Fordi at Jona, han er bildet på at den hellige ånd ble gitt til hedningene. Det er litt nåde ut og går her. Lenge, lenge før det skjer, så sender Gud en profet, og han var den eneste profeten som noen gang gikk til hedningene. Han er eneste. Og navnet hans er Due. Og når hedningene hørte det, så tok de imot det. Og så sett folk og liksom kaste småstein mot Gud og sier at han er noe ond og uforsonlig. Han er full av nåde og barmhjertighet. Men han bruker hard lut. For han er nødt til å ruske tak i mennesket for at deres hjerte skal åpne seg for han. Sånn er han, altså. Sånn er han. Morten var jo oppe her og vitnet tidligere i dag, og det er jo akkurat der vi er. Altså, han, som han sier selv, det er ting som kommer over oss, og det får vår oppmerksomhet. Det kan du vitne selv da. Det er jo ingen av oss som er i noen annen situasjon. Selv, altså, jeg hadde aldri kommet til å bygge et hus som kostet 3,7 millioner. Og det ser jeg ikke fordi at jeg skryter av at jeg bygget så dyrt hus. Det synes jeg var det helt motsatt. Jeg skjemmes jo over at jeg har brukt så mye penger når jeg bygget hus. Men jeg er av person, en veldig beregnende person. Jeg ønsker å vite at når jeg gjør ting, så er det, da er det greit. Da blir det greit. Så jeg prøver da å bygge et hus. Det har vi jo prøvd du og Espen. Hver gang du snur deg, så har prisen gått opp med 100 000. Grusende det. Og vi ender da på en sum som er sånn astronomisk. Men jeg vet det. Vi har jobb begge to. Vi har fast jobb. Så dette her går bra. Og så hiver du på, og så har vi jo Gud. Sånn? Og så har vi jo Gud. I bakhånd. Det som skjer det er at oljeprisen sønk da. Og det første som ryker, det er jo underleverandørene til oljeindustrien, derav stillasbedriftene. Og Mette, i likhet med mange andre, mister jobben. Og plutselig fra å være sånn at du ser at ja, vi har nå begge fast jobb, og så har vi Gud, så ender det til slutt opp med å si at men vi har jo Gud. Da er det han som er sikkerstikk, eller han som er, sant? Og det, dere vet jo hvordan det er. Det er ikke enkelt det der. Hva jeg gjorde, jeg ba dag og natt om at det måtte ordne seg, fordi at vi så når vi gikk gjennom talene at vi klarer oss rett og slett ikke på dagpenger. Da. Det må være inntekt. Da. Vi har satt oss i en situasjon vi må ha, eller så må vi begynne å tenke på hva gjør vi da. Det er noe som romsterer inne. Og i denne så kommer det jo et rop inne til Gud. Sånn er mennesket bygd opp. Det er nødt til å være noe som kommer, som gjør at du retter blikket opp. Og en uke før Mette var ferdig på den jobben, altså på det stillasfirmaet, så kom telefonen fra Verdal videregående, om hun kunne tenkt seg et vikariat der. Og for dem som jobber med arbeidsformidling, da, det er kanskje ikke alle som skjønner hvor vanskelig det er, men å få en jobb i kontorsektoren på det viset der, det er ikke enkelt, for å si mildt da. Det er vanskelig. Men der kommer tilbudet flytende. Og hun hadde vikariatet frem til jul. Og noen dager før at det vikariatet er over, så blir hun kalt inn på et jobbintervju på fylkeskommunen, og så begynner hun der 1. januar. Eller 2. januar. Og det er jo, Gud sier, slapp av, jeg tar vare på dere, jeg hjelper dere. Men han er jo sånn, det kommer jo i hans time. Det kommer akkurat tidsnok, sant? Selges ikke to spurver for en skilling, og ikke en av dem faller til jorden uten at deres herre vet det. Ja, hvert hårstrå dere på hodet er talt, så vær ikke redd. Dere er verdt mye mer enn mange spurver. Altså, Gud har kontroll, men han er villig til å føre deg ganske langt utpå, før han kommer med sin løsning.
Sånn har jeg lært å kjenne han, og sånn er han. Han prøver oss for å se hva som bor i vårt hjerte. Kommer jo ganske nært Abraham også, når han hever kniven, og Gud sier, stopp! Nå vet jeg, Abraham. Sånn, da var det ganske nært. Da stanset Guden. Og når vi går til 3. Mosebok 25. Da vil jeg bruke 10-15 minutter nå på å snakke spesifikt om han Jonathan Kahn. Og det er ikke det, kanskje det at han i seg selv er så veldig interessant sånn sett, men det er gode grunner til å ta dette frem da, tenker jeg. Han er inne på noe veldig sentralt, denne mannen. Han har en drøm. Det er sånn det hele startet. Han har en drøm. At han drømmer at han er i Israel. Og han skjønner at han står på tempelplassen. Og der står Salomo. Og Salomo står der med en bokrull i hånden. Og han står og sverger da, til Gud. Som du kan lese om når Salomo innvider tempelet. Så sverger eller ber Salomo til Gud at hvis det er Israel vender seg imot tempelet, uansett hvordan de er, levde i synd, eller de har vært, uansett hvor de har vært den, hvis de vender seg om og kikker mot tempelet og ber, så må du høre dem Gud. Da må du vende ditt øye til Israel. Men hvis de avviker da, så altså, går de Guds vei, blir de velsignet, går de motsatt vei, blir de forbannet. Må du holde denne pakten med oss, Gud, sier Salomo. Og han synes jo dette er veldig interessant i drømmen. Han får plutselig et innblikk i det gamle Israel og Salomo. Og han står akkurat som han står nært det som skjer. Og i det at han Salomo da, altså kong Salomo, snur seg, så skjønner han plutselig at ansiktet forandrer seg. Og det er plutselig han George Washington som står der. Og George Washington i drømmen, han står med hånda frem sånn. Akkurat som han gjør på denne statuen, så ser du at den ene hånden står frem. Akkurat som han strekker hånda ut mot nå. Og han ser at George Washington gjør akkurat det samme som Salomo, nemlig at han står der og sverger og gir Gud løfta. Fordi at det er mange paralleller da, både mellom Israel og USA, at disse nasjonene ble grunnlagt på Guds ord. Og de ga sine løfter, begge disse to, at dette landet her skal være velsignet når vi legger oss under Guds hånd. Og så ser han det at han sverger, han held frem hånda sånn, akkurat som om at den held hånden, sånn som når den blir tatt i ed, den held hånden på Bibelen. Så står han i drømmen da, med hånden på Bibelen sånn. Og så kommer han ut av denne drømmen, og det er det som starter hele den boka, alt som blir skrivet, og det er jo mer da, som Rolf sa, det er jo en mann som kommer til henne, men det var det som startet hele greia, han har en sånn drøm. Og hva gjør han da, når han kommer ut av drømmen? Jo, han reiser faktisk for å finne, se om han kan finne noe som forteller at en George Washington, en statue eller noe, der han står sånn som en såg i drømmen, og han reiser da, hiver seg i bilen og kjører til Washington, D.C., altså hovedstaden. Og han tråler gjennom hele Washington, gjennom alle disse bygningene, White House, men han finner ingenting. Og ganske sånn slukøret oppgitt, drar han tilbake til byen sin, som er, han er fra New York. Han bor i New York. Og en dag når han går nedover gaten i New York, så står George Washington der. Og det er jo en statue av henne. Og den står der i New York. Og da ser han med en gang dette, den kikkelsen og den fingeren som jeg så, som sto utstrakt med hånda sånn, i drømmen. Og så tenker han, men det her er jo New York, det er jo ikke i hovedstaden, Washington. Men så begynner han å tenke at på den tiden når George Washington levde, så var det jo faktisk New York som var hovedstaden i USA. Ikke Washington. USA ble grunnlagt på 13 stater, og det var jo Branham gjorde et poeng ut av det, at derfor liksom åpenbaringen av 13, der står det om dette landet, det var det landet som ble grunnlagt på 13 stater,
og New York var hovedstaden. Og når du kommer da til denne statuen George Washington foran Federal Hall i New York, Federal Hall, det er der det hele begynte, der George Washington og disse her ble, ja, ikke tatt i ed, for det gjorde de gikk ned i en liten kirke nede i samme område, men det var der regjeringen ble dannet. Og derfor så satte de opp en statue av han. Han var den første presidenten i USA, og han ble valgt inn da 30. april 1789. Sant? Og den plassen der dette skjedde, det er jo det som er litt treffende, det er jo akkurat der på Ground Zero. Akkurat på det området der det senere smeller. Da. Og den lille kirken da, som han går ned i, og han blir tatt i ed, og der han faktisk legger hånden på Bibelen, den lille kirken er jo da kalt for et mirakel på 9-11, for den kirken raste ikke sammen. Ikke engang en glassrute gikk i den bygningen. Så der ligger en liten sånn katedral, St. Paul katedral, omgitt av masse skyskraper, men der ligger denne lille katedralen der han ble sverget i ed, ned på Ground Zero. Det er sånn som hvis vi tenker på Israel, så virker det som at Gud kommer hele tiden tilbake til tempelplassen. For det var der det skjedde, det var der eden ble sverget inn. Og med USA så virker det slett som at Gud hele tiden kommer tilbake til Ground Zero. For det var der nasjonen ble tatt i ed. Sant? Så har vi et bilde til her. På denne dagen her så kom vi, hadde vi vært på Sørlandet, vi på stevne. Og vi var på vei hjem, og vi hørte på radioen at disse satt i bilen i lammen, Leif og Fleir, at det var noen tårn som hadde raset ned. Og når vi kom hjem, så sto Anne på gårdsplassen hjem til oss, når vi bodde bort på Ørmøllen, og vi gikk inn, og da fikk vi se, jeg så ikke live på TV, men jeg fikk se det, det gikk jo i reprise mange dager etterpå, disse to bygningene som raste ned. Og det var jo, hvilken bygning var det? Jo, det var jo Verdens Handelssenter, World Trade Center. Og det er jo det at USA har vært en økonomisk stormakt. De har vært selve krumtappen, og så verdensøkonomien hviler jo på dollar. Det er jo Amerika og deres økonomi. Og når ulykken rammer da, så rammer den midt på handelssiden, World Trade Center. Og det skjer på den samme plassen der nasjonen ble sverget igjen. Og så sier han Jonathan Kahn, det er rart om dette her ikke skulle være et varsel til nasjonen. Ta dere i vare. Omvend dere. Søk Herren. Altså, det er rart om ikke 22. juli burde vært et varsel for Norge. Sant? Det var en prest, det var en prest som gikk ut og sa det at i gamle dager når det skjedde sånne ting i Norge, så ble det utropt bots- og bededag. Og så gikk nasjonen i bønn for Gud for å se, er det noe vi bør gjøre noe med? Men i dag så er det helt galskap. Vi roper jo ikke ut en bots- og bededag. Vi får personen i fengsel, så er vi ferdig med det. Men altså, når det skjer noe sånn katastrofe, så bør jo vi gå i oss selv. Sant? Når vi mister jobben, eller hva som er som skjer med oss, så er det jo en god tid å ransake seg og si, Gud, er det kanskje noe som du vil si meg nå? Men i stedet så blir mennesket provosert og sier, du må ikke snakke om en Gud som hjelper på det viset der. For da snakker du om en ond Gud. Nei, vi snakker om en Gud som ønsker å få mennesket i tale. Så går vi inn i dette her i 3. Mosebok 25. Der er det Gud taler, og da er det jo ikke til Amerika, men han taler til Israel, og så ser han det. Herren talte til Moses i kapittel 25, 3. Mosebok. På Sinai-fjellet og sa, tal til Israels barn og si til dem, når dere kommer inn i landet, skal jeg gi dere landet, og dere skal holde sabbatshvile for Herren. I 6 år skal du så til åkeren din, og i 6 år skal du beskjære vingårdene dine og samle inn avlingen fra den. Men i det 7. året skal det være sabbat med høytidelig hvile for landet, ja, en sabbat for Herren. Da skal du hverken så til åkeren din eller beskjære vingårdene dine. Det er jo faktisk sunt for jorda det, å få hvile. Hvis du planter jorda det i 7 år, og så lett du å få hvile et år at ikke du sår til noe, det er sunt for jorda da. Men det var ikke bare utifra det Gud sier til Israel. Dere skal dyrke i 6 år,
Men på det syvende året så skal du ikke plante noe. Men Gud gjorde det rett og slett for å se om folket var villige til. Sånn, de går jo tapt et helt år da, med inntekt, avling og mat. Er de villige til å legge det her brakket år for Gud hvert syvende år? Gud tester deres villighet gjennom å gi dem en sånn lov da. Det som vokser av seg selv etter høsten skal du ikke høste inn, og du skal heller ikke samle druer fra de utelte vintrærene, for dette er et år med sabbatshvile for landet. Og det som vokser i landet på sabbatsåret skal være til føde for dere, både for deg og din tjener og tjenestekvinne, din dagarbeider og det fremmede som bor hos deg. Så det som vekser opp, altså som naturlig kommer på jorda, det kan du sanke ned og ete, men du skal ikke gjøre noe arbeid og legge noe arbeid i, og så ut noe for å høste inn igjen. Også budskapen din og vildyrene i landet, hele avlingen i landet skal være til mat. Så er det interessant. Hvordan er det i dag i Israel? I 2015. Vet du, den samme loven den gjelder i dag og i Israel. Sånn, de har holdt seg til den loven der. Så den loven der, den gjelder sabbatsår, den er fortsatt sånn i Israel i dag. Etter at de fikk landet sitt tilbake. Men der har du kanskje jødens svakhet da. Jødene, det er jo deres svakhet, det er at de er veldig glad i penger. Det er jo et kjent fenomen. Og det de gjør i Israel i dag da. En jødisk kalender er delt inn i sabbatsår. Altså hvert syvende år, det er et sabbatsår. Da skal jorda hvile, og etter loven skal man ikke dyrke jorda på et helt år. Men i dagens Israel omgås denne loven ved bruk av ulike smutthull. Mye av jordbrukjorda leases ut til utlendinger som ikke er forpliktet til å følge loven. Og de jødiske bøndene som eier jorda kan dermed også dyrke den, for det er ikke de som er ansvarlige for produksjonen. Det var den innstillingen som gjorde at Israel ble bortført til Babel. Nå snakker vi er Gud. 70 år bortført på grunn av at dere har brutt sabbatsårene. Ikke underlagt dere Guds lov. Og det er sånn måten de praktiserer på i dag. Og så står det, denne praksisen avvises av de religiøse og konservative jødene som heller kjøper varer fra utlandet eller fra palestinske bønder gjennom sabbatsåret. Så noen velger altså å følge denne forordningen, men de fleste de omgår det ved bruk av ulike smutthuller. Og det Gud sier til Israel er at hvis dere følger denne her saken her, så skal jeg velsigne dere som nasjon. Men hvis dere forbryter dere på det, så vil sabbatsåret bli en forbannelse for dere. Sånn at hvert syvende år, når sabbatsåret kommer, så kommer i stedet for velsignelse, så kommer rett og slett en vanskelighet, en dom, et press over dere. Ok? Og så står det videre. Og du skal telle 7 sabbatsår, altså 7 ganger 7 år. Tiden for de 7 sabbatsårene, eller jeg skulle se, må jeg ikke... Tiden for de 7 sabbatsårene blir da 49 år. Sant? Så skal du la jubelbasunen lyde på den 10. dagen i den 7. måneden. På forsoningsdagen skal dere la basunen lyde over hele landet. Det skal hellige det 50. året. Håper du er med på det her nå. Sant? Hvert 7. år et sabbatsår, og så hvert 50. år. Etter 49 år, så kommer det 50 år, og det er et jubelår. Da skal dere hellige det 50 året og utrope frihet over hele landet for alle som bor der, og dette skal være et jubelår for dere. Enhver av dere skal vende tilbake til sin eiendom, og enhver av dere skal vende tilbake til sin slekt. William Branham sto frem i 1956 og sier, hvis denne nasjonen ikke omvender seg til Gud nå, i dette året, så går det andre veien. Hva er spesielt med året 1956? Jo, året 1956. Og det var den grunnen til at Branham preket det sånn som han gjorde. Det er et jubelår. For det er akkurat 50 år etter, hva da? Pinsefestens dag. Altså i Azusa Street. Så Branham ble invitert på pinsevennene sin landskonferanse, sitt 50-årsjubileum. Og på det 50-årsjubileumet
så preker han om jubelåret som de nå er inne i, 1956. Og så sier han, dette er nå det 50. året. Hvis vi ikke nå tar et valg som nasjon, så går det andre veien. Og så går du 50 år frem, og da kommer du da til 2016. Kommer du et nytt jubelår. Unnskyld. Men dette er jo enkel matematikk. Det er jo ikke noen vanskeligheter i disse tingene her. Det går i 7, og så går det hvert 7. opp til 49, så går det til 50, sant? Og dette er jo den gamle Moseloven. Og det er det han, Jonathan Kahn, da, gjør et poeng av. Og vi må egentlig roe ned og snakke såpass rolig om disse tingene her sammen, sånn at ikke det på noe vis leder ut i noe som det ikke skal lede ut i, det tenker jeg da. Og det også synes jeg var bra i formiddag. Må jeg si det, hva det heter? En sunn lære. Noe som er sunt. Det jeg ønsker å være en del av. Jeg ønsker ikke å være en del av en sekt. En sekt, det er når et menneske kommer frem og tror han har funnet opp noe lurt i Bibelen, og bare spytter det ut, og så skal alle uten å i det hele tatt åpne opp Bibelen, bare gå for det. Da går vi for det. Nei, men da er det over da. Det var en mann som jobbet på samvirkelaget på Verdalen, som tilhørte, jeg kan jo se hva han tilhørte Jehovas vitne. Og på torsdagen, så gikk han på kontoret på samvirkelaget, og så sa han det at, på mandagen, så kan dere bare gi verktøyet mitt til noen andre, for da er jeg bort. Da er jo brykkelsen her, og da er jeg bort. Jeg jobber i lammen, noen som jobber i lammen, den mannen, når det skjedde. Og det her sier jeg ikke for å gjøre en vits ut av den mannen, men for å si, hva er Guds ord gitt til? Ja, i største alvor leverte han inn både kjeledress og verktøy. Og mandagen kommer, og ingen opprykkelse. Vet du, når tirsdagen kom, så møtte den mannen på samvirkelaget igjen. Og så sa han etter sjefen sin at jeg tok feil. Er det mulig å få igjen verktøyet? Vet du, det må ha kostet den mannen utrolig mye, men han gjorde det, og han sa ikke bare at ja, vi regnet litt feil og miskalkulerte, men han sa, jeg tok fullstendig feil. Er det mulig å få igjen jobben? Og det fikk jeg. Og han har et godt vitnesbyrd av folk, fordi at han var en ærlig og brittig mann, som rett og slett ble misledet av en sekterisk greie. Guds ord er rett, og sabbatsåret, disse tingene er rett. Men hva perspektiv, hva er det man ser på? Hva ser man på? Han, Jonathan Kahn, han ser på det at en nasjon møtes tilbake på den plassen der de ga et løfte til Gud. Og der møter Gud dem gang etter gang. Og Gud møter dem i sånne sykluser på 7, det er det han sier da. Og når du går 7 år frem derifra, han sovner noen ganger. Jeg synes vi var inne i en god trend der. Sånn. Vet du det at utenfor Wall Street, og da kan vi jo skyte inn da, og det vet du sikkert at Wall Street, det ligger jo rett opp med Ground Zero. Wall Street, det betyr vegg, eller murvei. Og det var en gammel mur som nederlenderne mura opp rundt den gamle byen New York, Wall Street. Og Wall Street ligger rett i samme nabolaget som Ground Zero. Og utom Wall Street, dette bildet her er manipulert da. Det er manipulert, for utom Wall Street så står det en gullkalv. Og det synes jeg er et litt sånn snedig symbol, ikke enig i det? Gullkalven, hvor står den her? Den står utom børsen. Her har de manipulert det bildet sånn at gullkalven har segnet om. Men det er jo et bra bilde, for det er jo nettopp det som har skjedd. Gullkalven har kollapset, og Gud kommer tilbake til nasjonen og sier, «Hva er der dere gikk gærlig?» Det er det punktet du må se litt mer på. Hvis du skal, og jeg skal, står ikke her for å liksom kle naken da, nasjonen USA. Når du ser på hvordan de har handlet i denne verden her, så er det en skam. Det er en skam hvordan den nasjonen har tett seg, og det de har spredt utover hele jorda.
Og Gud sier det i Nahum, som den profeten som avklærer Ninive. Syvende og siste sier han, jeg skal rett og slett klære dere og vise frem deres nakenhet. Altså, han viser frem hvor det var de gikk gærlig hen. Og det kan vi jo snakke om på et annet møte, hvordan Ninive, hva de egentlig holdt på med. Men nøyaktig 7 år etter at disse tårnene faller, på samme dato, så kollapser børsen på Wall Street. Og det er jo egentlig Amerikas egen grådighet som gjør at kollapsen kommer. Det er jo disse Lehman Brothers og Fannie Mae og den andre. Det for noe Fannie Mae og Freddie Mac. Artig navn på dem. Det er jo banker og investeringsselskap som har vært så grådige at de har saget over den eneste greina som de har sett på. Og sentralbanksjefen i USA, han sa det, vi trodde ikke det var nødvendig å regulere markedet, for vi trodde det at folkene skjønte det, at ble de for grådige, så saga de av den greinen de satt på. Men det har de nå gjort. De gjorde det. Og hele verdensøkonomien blir jo kastet ut i kollaps på grunn av USA. Du ser at disse tingene her, Bush står frem og så ser han, krigen mot terror. Hvor mange dager går det før det er også et fenomen i Norge? Det her sprer seg jo med en gang. Så er det plutselig CIA-agenter på Gardermoen, sant? Så har du børskrekket i New York. Hvor mange dager skjer det før det sprer seg til Europa? Altså, disse tingene her, de går jo rett over fjorden med en gang opp for plante seg. Og så sier han det han, Jonathan Kahn, da, at og når du går enda 7 år frem fra dette kollapset her, så kommer du da ut i september oktober 2015. Det er jo det han sier. Så han sa det at det skal ikke forundre meg om det kommer et nytt antast eller anslag mot USA, enten av terrorisme eller av økonomisk art, at det kommer nok et varsel, et harbinger, et forvarsel, et tegn til nasjonen. Nå må dere nå forstå at dere er på gærlig veien. Og jeg ser for meg det sier at det tegnet kommer i september 2015. At det går i sånne sykluser på 7 år. Og det er også det han sier. Han sier noe annet enn det. Det er 3 måneder siden jeg kom over det her, og det var en Ariel egentlig som begynte å snakke til meg om det, og det er flere som snakker om det. Og jeg tenkte at skal du tro på noe eller sånn, så må du jo sette deg inn i det. Kan ikke bare, altså på YouTube og disse her tingene, det er mye galskap. Men jeg studerte det mannen sier, og jeg har lest boka, hørt det, og jeg har satt meg inn i det, så er det ingen link imot nådedøren skal bli lukket, oppbyggelsen av bruden, nå er det over. Det er ikke noe sånt i det hele tatt. Det er at nasjonen USA får jevnlige drypp. Nå må de bøye dere. Nå må de forstå at dere er på gærne veien. Og det er også alt han sier. Han sier ikke noe mer enn det. Og hvis man vil si noe mer enn det, så lager man jo noe mer enn det mannen sier. Og hvis man er liksom diffus på det, så må man jo gå inn og høre hva han sier. For det er nettopp det han sier. Og det skriftmessige grunnlaget han bruker, det er 3. Mosebok 25, og så er det Jesajas 9:11. Ja, 9, vers 10 og 11. Det er ikke noe mer enn det. Og så bruker han også det at bruden skal gjøre seg rede, gjennom det at når de vanskelighetene kommer, så vil de menneskene som har rett innstilling, de vil ydmyke seg. Det er det som legger kortene her, da, sant? Og håper hvis du har 10 minutter til, så ønsker jeg å snakke litt om hvorfor da. Er det at Gud gjør disse tingene her? Lar disse tegnene komme over? Og rett og slett er villig til å la en nasjon få blø ganske kraftig. Hvis du går til åpenbaringen av 12, for jeg har en ganske sånn, og det skal være forsiktig å uttale seg da, men det var noen som spurte Jackson da, hvordan ser du på 1977? Så sa han det at det skal jeg fortelle deg i 1978. Det er det jeg prøver å si igjen. At man skal ikke være bestand på noe sett og vis, men man kan snakke om september 2015, men også tida, den ligger i Guds hånd. Det er han som eier tida, som eier sin egen plan. Og hva vet vi vel? Det er et viktig moment at vi kan bare være ydmyk for det.
Her i åpenbaringen 12 så begynner Gud igjen å snakke om sin egen plan og det som han har for både jødene og USA. Og vet du, vi er så gærne vi at vi tar Bibelen på alvor. Vi tror det, vi vet du, at det som står i Guds ord, det stemmer. Ja, så gærne er vi. Og vi tror at Guds ord går i oppfyllelse. Ja, ikke alt i vår tid, men noe av det. Og her står det da i åpenbaringen 12. Nå viste det seg et stort tegn i himmelen. Og en kvinne var kledd i solen, og månen var under hennes føtter. Og på hodet hadde hun en kvinne av stjerner. Og broder Jackson er mye bedre til å legge ut akkurat åpenbaringen 12 enn det jeg er. For han har jo hatt emner om det. Kvinnen i åpenbaringen 12 og sånn. Du kan jo lese Contender og fordype deg i det. Men denne kvinnen, det er nasjonen Israel. Og som du ser her, ut av denne nasjonen så blir det født et guttebarn. Fordi hun var med barn, så ropte hun i rier og fødselsveier, og et annet tegn viste seg i himmelen. Se, en stor, flammende rød drage som hadde 7 hoder og 10 horn, og 7 kroner på hodene sine. Og med halen dro han med seg en tredjedel av himmelens stjerner og kastet dem på jorda. Og dragen sto foran kvinnen som var ferdig til å føde for å sluke barnet hennes, så snart hun hadde født det. Og hun fødte et guttebarn som skulle herske over alle folkeslagene med jernstav, og barnet ble tatt opp til Gud, til hans trone. For en gjennomgang. Det er nasjonen Israel, sett gjennom lovens periode og nådens periode, både månen og solen. Og det er en drage, det er motstanderen Lucifer, som er ute etter å oppsluke dette barnet, men han blir tatt opp til Gud, det er jo Jesus. Og så kommer han igjen for å herske. Og så står det, for at denne planen fullt ut skal bli oppfylt, så står det, hun fødte et guttebarn som skal herske over alle folkeslag med jernstav, og barnet hennes ble tatt opp til Gud og hans trone. Da flyktet kvinnen ut i ørkenen, hvor hun har et sted som er gjort i stand av Gud. For å gi henne mat der 1260 dager. Det er helt fantastisk. Denne kvinnen, hun har en plass, Erik. Og den plassen den er gjort klar av Gud. Gud har gjort det klart. Ja, du vet at jeg har kommet brev til Barack Obama om at snart kommer det en kvinne, du må ta godt imot deg. Nei, det var ikke sånn det var. Nei, det er rett og slett det at Gud, han er i ferd med å berede. Han er med å berede grunnen for et folk som skal komme dit. Det er jo latterlig å si noe sånt, men det er det vi tror. Og han bereder det. Han gjerne. Gud gjerne. Jeg har ikke oversikt over noen ting. Jeg klarer å ha med bilnøklene når jeg skal gå ut på jobben en gang. Og glemme ta den kortet som jeg skal låne. Jeg klarer jo ingenting mange ganger. Men han er fullstendig forberedt. Han jobber i kulissene på 1000 plasser samtidig og vet alt han holder på med. Og mens at ting bygger seg opp på en plass, så bereder han et sted. Han ser jo det til bruden nå. Bare slapp av nå før jeg går bort for å berede et sted. Og når det er klart, så henter jeg dere til meg. Hva er det vi skal snakke om her da? Når vi snakker om at Gud bereder et sted. Jeg er ikke her for å snakke negativt om USA. Men han mannen, han heter jo Barack Obama. Han er jo bare en vanlig fyr som er valgt inn som president over det landet der. Men så får Obama et problem. Her står det, stop the executive action on immigration. Sign the petition. Det betyr, det er det at Obama, han har et problem. Og det problemet har jeg vært borte i. Jeg har vært borte i liten skala. Det var et menneske som kom til meg på jobben, og han var endelig utvist fra Norge. Han hadde søkt om asyl, og når asylsøknaden var avslått, så anka han, og så anka han, og så anka han, og til slutt så får du beskjed om, du er ikke ønsket i Norge. Du må reise tilbake til det landet som du kom ifra. Og det som skjer da, når det endelig avslaget er med, så har du ingen rettigheter i Norge. Og jeg setter jo på pengesekken og skal si nei, her er det ikke noe mer. Men så har ikke Norge utleveringsavtale med alle verdens land, sånn at de menneskene som kommer fra et land, det er ikke noe utleveringsavtale, de blir i prinsippet gående på gata i Norge, uten hjelp fra NAV, uten hjelp fra noen.
uten mulighet til å reise tilbake til landet de kom ifra. Og i Norge i dag har vi ca. 30 000 sånne mennesker som lever papirløst i Norge, som ingen vil ha noe med. I USA har vi mange der. Der har vi 5 millioner mennesker. I USA så er det 5 millioner mennesker som lever på utsiden av samfunnet, uten papirer, uten noen rettigheter, uten å betale skatt, uten helsehjelp, uten noe som helst. Hvor de kommer fra, disse 5 millionene? Veldig mange kommer fra Mexico. De har snikkes over det gjerdet og kommet seg inn. Mange kommer fra Haiti. De kommer fra Kuba. De kommer som båtflyktninger. Og så kommer de seg inn til USA, og så får de jo unger, og de får unger, og så til slutt så er de 5 millioner mennesker i det landet der. Eneste problem med disse 5 millionene, det er at de er skikkelig uønska i landet. Det er ingen som har dem. Altså, jeg sier ikke at vi som kristne skal drive og sette oss inn i alt mulig som har med politikk og sånn gjør, for det er på siden av evangeliet. Men det som er casen her, da, det er at det er et land som er totalt uinteressert i disse menneskene. De ønsker ikke å ha dem. De ser på dem mer som rotter, som skadedyr. Og så er det problemet, havner jo da i fanget til presidenten, og så ser presidenten, lett å snu da, gi dem amnesti, sånn at vi kan ta dem inn, at de kan bli vanlige borgere, og de kan betale skatt og yte i skattekassa, og de kan bli en del av samfunnet. Og hva skjer? Hele USA reiser seg mot Barack Obama og sier vi må anklage den mannen for høyesterett. Hva det heter? Sånn høyesterettsforræderi. Så, ja, landsforræderi. Og der står saken. For du skjønner, dette landet er ikke i det hele tatt beredt til å ta ansvar for noen som helst. De klarer ikke engang å ta ansvar for de menneskene som er i landet. Og så står det her. Da flyktet kvinnen ut i ørken, og det var gjort i stand et sted for henne. Til et sted som i dag ikke er gjort i stand for noe som helst. De vil jo ikke ha noen der, ikke engang dem som er i landet. Kjære venn, for så siste bildet hjelper meg med det. Hva da, når du har et par millioner jøder på flykt? Er det landet, sånn som det ser ut i dag, beredt for å ta imot en flom av utlendinger inn i landet sitt? Nei, det er ikke engang beredt til å ta imot dem som er i landet. Fordi at markedskapitalismen og rikheten og alt dette her har fullstendig tatt over samfunnet. Og hva, når det kommer sånn Obamacare og sånn, så ser de fattige, de får ta vare på seg selv, bare vi får beholde. Altså landet er, det er jo bare et vestlig land, det er sånn som vi er. Bare vi har, prøv å gå på gata og spør, skal vi ta inn 100 000 utlendinger til nå? Hør, hva tror du folk ser da? Det er jo hun gamle damer fra Valdres, sant? Og det hun så hvordan folk tenker om den fattige og farløse. Og så er det 5 millioner av dem, og de vil kaste dem på sjøen. Hvordan da, når det plutselig skal komme en strøm av kvinnen? Dette er jo hentet fra Newsweek, det er et stort magasin, i august i 14. Det er ikke så lenge siden. Why Europe's Jews are fleeing once again? Exodus. Jøder, vet du, de begynner å forlate Belgia, og de begynner å forlate Ungarn, og de begynner å forlate Tyskland, på grunn av de holdningene som, vet du, holdningene dør jo ikke ut, åndsmaktene dør ikke ut, de er jo der. Og så reiser de seg opp på nytt igjen, og så begynner jødene å søke utreise, og så kommer de mange plasser til stengte dører. Og hvis vi skal ta oss et lite sånn inn i historien, Remi, du hadde et foredrag på skolen, hørte jeg du fortalte meg om, i 1938. Sånn, Hitler kom til makten i 1933, og så begynte all presset mot jødene. Og så i 1938 så er det presidenten i USA, Roosevelt, han samler folket, nasjonene, til en konferanse i en fransk by som heter Evian. Evian-konferansen. Og så sier han, hvordan nasjonene nå kan ta noen jøder? Fordi at de er ferdig med å bli verket hele gjengen. Hvordan nasjonen er det som kan tenke seg å åpne døra for dem, før de havner der vi ikke ønsker at de skal havne? Hva sa de da?
Danmark kunne ta 1000 jøder. Nederland kunne ta 2000 jøder. Og den dominikanske republikk kunne ta 10.000. Det var dem som var villige til å ta noen. Hvor mange ønsket USA å ta? Null. Det var 1938. Og konferansen i Evan, den satt Hitler og hørte på. Og han skjønte det at klimaet i verden er sånn. At om jeg tar jødene nå, så er det ingen som kommer til å bry seg. For de har allerede sagt det med sin egen munn. Vi ønsker ikke noe med jødene her. Så har vi en Gud som har bestemt seg i sitt eget råd. For det der skal jeg ikke ha igjen. Men jeg skal berede et sted. Jeg skal berede et sted. Ikke jeg. Men han sier selv. Jeg skal berede meg et sted. For jeg har en plan. Og vet du, vi er så langt under Guds plan. Vi skjønner jo kanskje litt. Men vi skjønner så lite av alt det som foregår i hans vidunderlige råd. Han skal berede et sted. Og da er det nødt til å komme et trykk over det samfunnet der. Det er nødt til å komme noen som rister dem litt og sier, hei, kanskje du skal se litt. Og åpne ditt hjerte, sånn at det kan bli rom. Sånn at folk kan få slippe inn. Sånn at det kan være en plass. Det er nødt til å komme et trykk over det samfunnet der. Sånn at de skal åpne hjertedøra. Nå har tiden gått fra oss, men hvis vi skulle ha gått ned på individene våre, så skulle vi ha sett på enken i Sarepta. For hun åpnet sitt hjerte sånn at profeten fikk både mat og vann. Hun var det menneske som var redskapet der. Og Gud sier til Elias, jeg har utvalgt en enke. Jeg har berett en enke. Og hun er der. Når du kommer dit, så er jeg klar. Og så fer han dit. Det er nåde over nåde, folkens. Det finnes ikke noe annet enn nåde. Men noen ganger så må han riste litt i folket. For å få dem dit han ønsker å ha dem. Peter, Satan har ønsket å sikte deg som vet det. Han ønsker å riste. Og noen ganger så lett Gud han får lov til det. For at han skal få oss dit han vil ha oss. Dette samfunnet her, det vil få en vanskelighet over deg. Og det skjer rett og slett for å berede grunnen for det neste som skal skje. Og så er det sånn at oppi det hele, vet du, Rolf tegner sånn linja her. Det er 7 milliarder linja. Det er umulig å følge dem alle sammen. Men samtidig som Gud sier til Israel, ydmyk dere nå, så tar han åt inn i det, så sier han, ja, her er nåde, her er muligheten. Altså, Gud jobber på alle sider samtidig. For det beste for mennesket, hvis de bare vil bry seg. Åh, takk og lov. Sånn igjen. For å berede et sted. Så kan folk si, Ja, stenges nå den nådedøren. Og. Ja, nei, der for noe dem også, ja. Der for Los Angeles i havet, ja. Ho-ho, ja, der ser du det, ja. Det er jo ikke sånn Guds folk skal være i det hele tatt. Det er jo så på siden av alt. Skal vi liksom sitte i da? Jeg ser for meg han Ødegård, han som er så glad i sånne meteoritter og sånn. Han sier at han var jo sånn livlig opptatt av når kommer det en ny meteoritt, og da var på med sånne beskyttelsesbriller og ut og se. Jeg ser nesten for meg at liksom Guds folk skal liksom bare ta på et par briller og gå ut. Ja, nei, der for Los Angeles, du. Altså som en sånn totalt likegyldig tilskuer til det som skjer. At ja, der for noe dem også, ja. Det er jo være langt fra oss å ha en sånn innstilling. Men han kan få lov til å være ja, en håp. En håpets bøye som Gud har satt der. Når at det ristes rundt oss. Midt oppi at Tim McKay mister sønnen sin, så kommer folk til å si at ja, der ser du. Det skjedde fordi at du sånn og sånn. Jeg tenker, kjære Gud, være langt fra oss. Og ha en sånn innstilling som det der. Men heller be til Gud om å få lov til å være til hjelp når det rister rundt oss. Og han er stor, han vi tjener, altså. Og han vet heltene. Så må vi bare prise hans navn. Amen. Thank you.
gamle sønnen din dit, og han skal bli hjulpen. Og da sto mannen der med all den kraft som sto til rådighet for å bli helbredet. Men Herren ga han ikke lov til å bruke salvelsen på den personen til den oppgaven. Så derfor må vi lære å skille mellom når Gud åpenbarer på vin og har sin hensikt på det eller på det området. Og det er en veldig visdom å ta med seg. Men da kom det skrivs det, og egentlig kommet til meg før også. Men det dansa liksom foran meg. Da opphørte mannen. Ikke for at menneskene nå skulle gå ut og flakke rundt og famle etter nye svar. For det lå faktisk i lufta at nå må vi gjøre sånn. Fordi at Herren behøver ikke å åpne kranene for det. For vi har den hjelpen vi kan få. Og det er ikke å trekke Gud i tvil. Det er rett og slett å benytte seg av det som Gud har formet til gjennom det at han har født mennesket på jord, det som opparbeider seg kunnskap, som kan være med å hjelpe opp gjennom det. Og du må ikke komme til meg og be om å bli skåret med kniv, for det da er det på gærlig kontor. Jeg må jo si det, for jeg lå på sykehuset. Jeg hadde hatt en drøm at jeg så at foten min var vid åpen, og det var skåret gjennom, og da hadde jeg nettopp vært gjennom operasjonen, og tenkte at ja, nå har jeg i hvert fall fått to behandlinger, et skår på begge ben. Men så plutselig så ramlet jeg igjen, og så viste det seg at jeg måtte på operasjonsbordet igjen. Men jeg tenkte med meg selv at den drømmen jeg hadde, den kunne jeg ta nå, men ikke jeg hadde. Og så legger jeg på sykehuset der, operasjonssalen, det på natta, og så er det jo vinduer, vet du, sånne vinduer med sånn gir speilbildet, og så ser jeg på sånn ny reflektor da, ser jeg leggen min helt åpen, åpen, akkurat som jeg så i drømmen. Så det var som Herren sa det, du får en gang til. Ja, det var ikke noe jeg håpet på, nei. Men når jeg så det da,